Da er vi klar for piggvarefiske igjen. Det er alltid kjekt å jakte på de store piggvarene. Så nå er det stille, det er stjerneklart. Det har vært en lenge periode med drittvær. Så nå er vi klar. Så her er det bare å følge med og dit. Havsfjord ligger stille. Det er jo helt i blinken. Her har vi da angboksene. Her er det litt brisling og makrell. Og kokte reker og makrellbiter. Så dette blir veldig bra. Deilig. Ja. Jeg mener hvis vi går på en ny. Ja. Den er enda større, så tenker jeg. Ja, ja. Da traff jeg min gode venn Sebastian på stranda. Og nå er vi på samme strand, og her har vi fine matpiggvar. Hva sier han? Neida, vi er midt i det. Se på det der. Det er et fantastisk eksemplar, altså. Det er nydelig. Den går rett i ovnen, den. Det er to fine piggvar. Vi har sett flere. Her er vi midt i eventyret. For en kveld, for en natt har vært. Det er rett og slett... Nei, jeg kan ikke beskrive det. Det er piggvarfest, og den opplevelsen å gå ut og fange piggvar og fiske etter dem. Og nå har jeg rigget til meg en brisling og en 1-0 krok og sånt. Så det er helt fantastisk. Helt fantastisk i kveld. Mye piggvar å se. Mye som tatt, mye som ikke har fått. Og mye som har satt ut igjen. Så det kalles piggvarfest. Skikkelig bra kveld. Mye bra. For en fin natt vi har hatt i på strandene. Det har du han. Her er vi i gang og sløyer litt piggvar. Se her, ja. Det var en til. Små sei. Det er det vi går i. Det er det. Da avslutter vi på strandene. Fine natt.